det her er Solfrid Bø, rotteriansvarlig fra Redningsselskapet som ringer deg. Jaha? Du er en av 20 som har sendt inn et lodd med toppgevinst til Redningsselskapet. Et toppgevinst? En toppgevinst, ja. Og du kjøper lodd hos Redningsselskapet, ikke sant? Jo da, det stemmer det. Ja. Da har jeg en skikkelig gladmelding til deg, for vi har akkurat fått trekningslisten fra Lotteritilsynet, og du er den heldige vinneren av RS-lotteriet 2016. Jaha. Og du har vunnet 500 000 kroner. Nei, mener du det? Det mener jeg, og jeg sitter nå sammen med kollegaene mine nede i et TV-studio hos Redningsselskapet og tar deg opp på bånd. Ja, nå ble jeg litt sånn. Nå vet jeg nesten ikke hva jeg skal si her. Hva tenker du at du skal bruke pengene til? Nei, dette her kom veldig brått på, så jeg får summe meg litt først, tror jeg. Ja? Ja. Du skal få summe deg litt. Det var moro, veldig, veldig. Jeg blir litt satt ut. Ja, nå skal jeg i hvert fall ha en skikkelig fin dag. Ja, kjempefint. Ha det bra. Ha det, ha det. Hei.